President, i denne saken har regjeringspartiene måttet tåle sterk kritikk, og jeg registrerer at regjeringspartiene i Stortinget da forsøker å komme kritikerne i møte med litt oppmykende merknader. Det gjelder blant annet den merknaden som statsråden viste til, hvor det ble sagt at dette forbudet ikke skal være til hinder for at det i særlige tilfeller kan godkjennes økt elevtall og nye tilbud ved disse skolene. Samtidig så sier man at dette forutsetter en lokal og regional støtte. Betyr det, for å være helt konkret, hvis Campus Blå ønsker å utvide sitt tilbud med flere elevplasser eller nye tilbud, og Nordland fylkeskommune sier nei fordi at de har et tilsvarende eller et tilbud som ligner dette 30 mil unna, så er svaret nei? Eller er det slik at statsråden vil føle seg fri til å kunne imøtekomme det tilbudet, selv om Nordland fylkeskommune er imot? Statsråd Brenna. President, representanten Sanner har vært statsråd selv for samme departement som jeg er i, og vet jo utmerket godt at det også ligger skjønnsmessige vurderinger til grunn for disse enkeltsøknadene. Så å forskuttere det nå, det kommer jeg ikke til å gjøre. Men jeg registrerer at representanten ofte stiller spørsmål knyttet til Campus Blå, så jeg har lyst til å legge til tre ting. For det første så vil jo Campus Blå kunne fortsette å drive videre, og det antar jeg at representanten mener er godt nytt. For det andre så er jo det som nå skjer, at det ikke er sånn at det er automatisk er ja til spørsmålet om Campus Grønn kan etablere seg rett ved siden av som en identisk skole, noe jeg jo antar at også Campus Blå vil mene er fornuftig, fordi det vil jo medføre ytterligere konkurranse. Og for det tredje, og egentlig helt aller viktigst, Nordland fylkeskommune har en helt annen oversikt knyttet til tilbudet for hele skolestrukturen regionalt, og også et ansvar for å formidle lærlinger til læreplasser og ha nok læreplasser. Det perspektivet går tapt når vi etablerer flere privatskoler, og det er det vi forsøker nå å gjøre noe med. Sanne. Ja, president, nå er det jo faktisk slik at det næringslivet som skal motta denne arbeidskraften, det er de som er brent for denne skolen, mens Nordland fylkeskommune sier nei, og regjeringspartiene her i Stortinget har åpenbart større forkjærlighet for fylkeskommunen enn for elevenes rett til å velge skole, og ikke minst lokale næringslivsbehov for arbeidskraft. Jeg snakker gjerne også om restaurantskolen, som har en fullføringsprosent på 95%, mens landsgjennomsnittet ligger på under 60. President, den offentlige skolen har noe å lære av disse friskolene. Men så tilbake til Campus Blå og deres ønske om å utvide, hvis de ønsker det. Så er det jo slik at Arbeiderpartiet i valgkampen varslet at fylkeskommunen skulle få en vetorett. Er det slik at regjeringen nå ikke ønsker å innføre en slik vetorett for fylkeskommunen, at man ønsker å opprettholde en skjønnsmulighet slik at Campus Blå kan få muligheten til å utvide hvis de måtte ønske det, selv om Nordland fylkeskommune er imot? Statsråd Brenna. President, vi har sagt at vi skal komme tilbake til Stortinget med andre forslag som kan bidra til at man lokalt har større innflytelse over etableringer og endringer av disse tingene, og det kommer vi selvfølgelig til å gjøre. Så vil jeg si, president, at jeg synes det er påfallende hvordan Høyre til stadighet kommer tilbake til at det å etablere private yrkesfaglige skoler må gjøres fordi det er et rop fra næringslivet. Under den borgerlige regjeringen ble det etablert tre slike skoler, og da er det jo ikke rart at det er de tre eksemplene som hele veien trekker frem. President, det forteller meg at det ærlig talt ikke er sant at dette er et så stort rop fra næringslivet. Så vil jeg også påstå, president, at det er ikke helt tilfeldig hvem det er som fullfører og består videregående opplæring. Dessverre vet vi at økonomi og utdanning i familien har mye å si for den enkeltes mulighet til å lykkes i våre skoler. Derfor er det kanskje ikke helt tilfeldig at det også er barn i familier som har råd til å betale flerfoldige 1000 kroner i skolepenger, som også er de som fullfører i størst grad. Jeg tror ikke det handler om kvaliteten på opplæring, men at dette nettopp bidrar til å selektere mellom barna våre. President, heldigvis så var resultatet av 8 år med borgerlig regjering at flere elever fullfører, flere velger yrkesfag, og de elevene med det svakeste utgangspunktet er de som løfter seg mest. Det er jeg stolt av, president, og det viser vår satsing på skolen, på den offentlige skolen. Så er det jo slik, president, at allerede i dag så er det ikke noe automatikk i at man får godkjent en søknad om etablering av skole. Hvis det er slik at den skolen undergraver den offentlige skolen, så kan utdanningsdirektoratet og siste instans statsråden si nei. Så
Jeg oppfatter det som godt nytt hvis det er slik at statsråden nå varsler at det vil bli opprettholdt et skjønn i vurderingen av søknadene, og at man har gått bort ifra det løftet som Arbeiderpartiet ga i valgkampen, nemlig at man ville gi lokale og regionale myndigheter et veto. President, det jeg ærlig talt svarte på var at jeg bekrefter at jeg kommer til å komme tilbake til Stortinget med flere forslag som kan bidra til å styrke lokalt folkevalgtes mening om hvordan disse tingene, om hvilke skoler som kan etableres. Så det var vel egentlig det motsatte av det representantens konklusjon var jeg bekreftet. Så vil jeg si, president, at det til stadighet kommer som et argument fra Høyre at det er ikke så farlig om det etableres noen private skoler fordi brorparten av elevene går inn offentlig skolen. Jeg vil egentlig snu på det, president, og si at utgangspunktet skal være at alle våre elever har et godt tilbud og mulighet til å lykkes i skolen, og det er ikke jeg villig til å risikere og gamble med. Derfor mener jeg, president, at vi må bruke all vår innsats på å gjøre all utdanning til alle våre barn best mulig. Derfor er jeg opptatt av at vi konsentrerer kreftene våre i den offentlige skolen, hvor brorparten av elevene går, og hvor min ambisjon, president, er at flertallet også skal gå i fremtiden.